Da vil jeg gjerne få presentere for dere. Jeg håper dere også ser godt den veien. Ine Marie Eriksen Søreide fra Høyre og leder i komiteen. Peter N. Myhre, Fremskrittspartiet. Og Eva Kristin Hansen, Arbeiderpartiet. Snorre Serigstad, har du gifta deg og fått navn til du også, eller? Nei, det jeg bruker det bare ikke så ofte, så nå blir farfar veldig stolt. Akkurat, så det ikke en kone som har kommet, men det farfar. Ja, stemmer. Snorre Serigstad Valen, Sosialistisk Venstreparti. Nå har dere lest rapporten. Den ser sånn ut, og ikke så tykk. Så det faktisk verdt å gi seg i kast med den. Det ikke skremmende. Og nå vil jeg gjerne at dere skal ha noen refleksjoner rundt. Ikke et langt innlegg, noen refleksjoner. Hvis vi kan begynne med deg, Eriksen Søreide. Vær så god. Ja, gjerne det. Først vil jeg gi Norad ros for å ha fokusert på et tema som jeg i likhet med både Eva og Villa mener er framtidens bistand og måten man tenker på. Vi fikk jo et ganske tydelig bilde av det da komiteen reiste til Tanzania og Ghana i samme reise. Nettopp det at vi i Ghana bruker relativt lite bistandspenger, men til gjengjeld da på olje for utvikling, og hvilke enorme effekter det har hatt. Særlig i forhold til å lage et legalt rammeverk, få satt opp et oljefond, som de jo da også har, og også det å håndtere eierskap til naturressursene. Og det er helt åpenbart at dette er en arena der Norge kan fortsette å gjøre oss selv relevante i tida fremover, fordi vi har mye kompetanse som er etterspurt mange steder. Og jeg tror også det er en arena der vi kan imøtegå litt av det som jeg tror vi, uansett om vi vil eller ikke, kommer til å bli utfordret på, særlig av Kinas inntog i Afrika. Vi ser jo at, eller mange sier jo at de er bekymret for Kinas inntog i Afrika. Jeg er ikke så bekymret for det, fordi det er ofte stor lokal motstand i afrikanske land mot måten Kina opererer på, så det er et korrektiv der. Jeg er nok ofte mer bekymret for afrikanske lands påvirkning på andre afrikanske land, for å si sånn, og sette dårlige eksempler. Men det er også en tydelig oppvåkning hos mange afrikanske ledere når det gjelder Kinas rolle. Vi hadde besøk av utenriksministeren i Mosambik i komiteen. Han var veldig klar på at Mosambik måtte lage lover og regler som gjorde at det for eksempel var anstendige arbeidsvilkår i de gruveselskapene som kineserne drev, for eksempel. Det andre er at det å bidra til opplæring i for eksempel hvordan man sikrer eierskap og forvaltning av naturressurser, det er veldig etterspurt, og det kan Norge bidra veldig til. Og ikke minst, det er en utfordring for oss, enten vi liker det eller ikke, at når Kina gjør sitt inntog i Afrika og andre steder, så har de en policy som er helt annerledes enn vår når det gjelder menneskerettigheter. De kommer med store summer penger, men stiller ingen spørsmål når det gjelder menneskerettigheter, snarere tvert imot mange ganger. Mens vår innfallsvinkel er jo at vi ønsker en forpliktelse til gjengjeld. Altså vi ønsker å fokusere på menneskerettigheter, særlig likestilling, barns rettigheter, og det er det ofte vanskelig å få til i møte med kineserne. Og derfor så er nettopp det vi kan bidra med her, noe som kan gjøre at vi veier opp litt, og at vår kompetanse både er relevant og etterspurt, og at norsk kompetanse også er relevant og etterspurt. Takk skal du ha. Vær så god, Peter N. Myhre. Ja, mange takk. Villa Kulli avsluttet med et ønske om at vi mottar Norads resultatrapport og finner det nyttig og interessant. Og jeg finner det nyttig og interessant. Det er mye av et oppslagsverk som, når det gjelder bistand og utviklingshjelp. Det vi i FRP har etterlyst ved et par anledninger, også tatt opp i Stortinget, det er en alternativ rapport som kan presentere et korrektiv, eller i hvert fall et alternativ, en alternativ analyse av norsk utviklingshjelp, men da forutsetningsvis utført av noen som står litt fjernere fra Utenriksdepartementet enn det Norad gjør. Dette er ikke som noen kritikk av Norad. Det er i aller høyeste grad bistandsministeren som har ansvaret for å furnere ikke bare Stortinget, men hele Norge med tilstrekkelig informasjon om det som foregår innen norsk uhjelp. Det er mange gode resultater som blir vist til i denne rapporten. Botswana er et av dem,
Og jeg synes Botswana veldig interessant, fordi Botswana skiller seg på veldig mange måter fra andre land som vi funerer med, med bistand og utviklingshjelp. Botswana har for det første hatt hjelp over en relativt kort periode, og det var ganske små beløp det dreide seg om. I 2000 så utgjorde bistand bare 1,6% av Botswanas inntekter. Det Botswana valgte, det var altså en demokratisk utvikling, en åpen økonomi, og de tilrettela for utenlandske investeringer. De nasjonaliserte aldri naturressursene, og de fokuserte på godt styresett. På den måten så kan altså andre tiltak enn rene pengeoverføringer og direkte aktivitet betalt av giverland i den vestlige verden vise til kanskje sterkere og bedre resultater enn vi ellers ville ha sett. Så er det et par skal vi si, tenkemåter som jeg tror på vei ut, men som fremdeles ser i rapporten. Rapporten sier at norsk bistand knyttet til utnyttelse av naturressurser har historisk balansert mellom vektlegging av økonomisk utvikling på den ene side og miljø på den andre. Jeg tror det en kunstig problemstilling. Og ble gjort oppmerksom på her for en stund siden Indira Gandhis legendariske tale på FNs miljøkonferanse 1972, hvor hun sa «Poverty is the biggest polluter». Altså økonomi står ikke i økonomisk vekst står altså ikke i motsetning til miljø. Økonomisk vekst er en forutsetning for et godt miljø. Derfor må vi også ta avstand fra... Du får ordet senere også. Skal jeg gjøre det? Ok. Ja, det Da skal jeg avslutte med å få si takk. Jeg tror dette her er et nyttig innspill i norsk bistandspolitikk. Jeg har studert rapporten i hvert fall så godt jeg kan, og har tenkt å lese den enda grundigere når konferansen er over. Mange takk. Det var godt å høre. Ja. Eva Kristin Hansen, vær så god. Noen refleksjoner? Ja, noen refleksjoner. Jeg skal kanskje prøve å være litt kortere enn Peter enn Myhre. Først så synes jeg at tema for denne rapporten er veldig viktig. Du fikk inn en lite spark allerede der. Ja, men jeg er veldig glad i den fyren her, så jeg skal ikke sparke den så mye, bare litt. Jeg synes tema for denne på en måte, rapporten er veldig bra i forhold til forvaltning av naturressurser. Fordi at det er helt avgjørende for utvikling av land at man kan forvalte ressursene på en god måte. Være seg om det er fisk, om det er olje, om det er gass, om det er mineraler, at man forvalter det på en god måte. Norge har jo gjort seg mange erfaringer når det gjelder forvaltning av naturressurser. Både fisken i havet, oljen og gassen har vi jo på en måte, det tilhører folket, så vi har løst ting på en god måte. Men også Norge har gjort tabba. Det ble sagt her at Norge var et demokratisk land når vi fant oljen. Ja, men det var et politisk valg vi tok. Det var... Ok, lite spark. Et parti som faktisk ville ha selget ut oljen, som tok det ordet for å gi ut SDØN-delene, som ville ha selget delen av norsk sokkel. Så det er jo et politisk valg man tar om å forvalte ressursene på en fornuftig måte. Så har også Norge gjort tabba, for det har jo en miljøbelastning, det å utnytte naturressursene. Vi, Norge, har jo høye CO2-utslipp, vi prøver å gjøre noe med det, men det er vanskelig. Det ble sagt her fra Nancy Birdsall at det amerikanske folket lå foran sine politikere at 2/3 ville kutte CO2-utslippene massivt. Ja, det tror jeg egentlig norske folk vil si også. Hvis du spør dem at ja, vi vil kutte CO2-utslippene massivt, men når det kommer til konkrete tiltak at det blir krevende. Jeg har alltid vært en miljøaktivist i hele min ungdom, og veldig sånn at nå må vi høye bensinpriser, vi må kutte det mest og ned med forbruk. Så sa Gro Harlem Brundtland til meg en gang, da var jeg pur ung, så sier jeg, ja, men du må ha med deg folk, Eva, hvis du skal få til det. Du må ha med deg folk, og det er jo hele kluet i forhold til forvaltning av ressurser, og i forhold til forvaltning av miljøet. Vi må ha med oss folk, og da må vi velge smarte løsninger. Og der mener jeg eksempler i rapporten her viser mange gode eksempler på hvor ting er mulig. Jeg mener olje for utvikling, skatt for utvikling, er veldig gode på en måte katalysatorer for norsk bistand, som gir resultater i tillegg til at Norge... Jeg tror det er viktig at vi bidrar med kunnskap fra våre erfaringer, både gode og dårlige, og at vi deler med det vi har. Men Norge redder jo ut verden alene, men vi kan bidra med en del erfaringer som vi har.
Takk skal du ha. Vær så god, Snorre Serigstad Valen. Takk. Jeg veldig glad for at det stor grad av sammenfall mellom utviklingsministerens 8 teser for bistand og de 10 hovedpunktene I oppsummeringen av rapporten. Det jeg veldig glad for. Det kanskje ikke helt tilfeldig, men jeg liker det. Vårt hovedbudskap for tiden at solidaritet funker. Og med det mener vi at utjevning det en kjempeforutsetning for reell, bærekraftig, rettferdig vekst. Og der det mye å hente fra Norge. Og det betyr ikke at, at jeg synes Norge sånn fortreffelig, at det noe ved vår nasjonale egenart som så bra. Men det som Eva sier, vi har tatt politiske valg som riktige. Vi har høye lønner, vi har høye skatter, det gir oss effektiv arbeidskraft, det gir oss høy kompetanse, og det skaper bedre liv. Våre 2 største fordeler, mener jeg, som land, og som veldig overførbart til andre land, det for det første kvinner. Altså andelen kvinners deltakelse I økonomien, både på eiersiden og I arbeid, veldig mye høyere I Norge enn I de fleste andre land. Det har utrolig mye å si. Kvinners eierskap til produksjonsmidlene globalt helt mikroskopisk. Det det ikke I Norge, og det skaper et bedre samfunn. Det andre vår forvaltning og eierskap til naturressursene. Folket eier ressursene. Jeg var I FN og hørte utviklingsministeren snakke om nettopp eierskap til naturressurser, og da må jeg løsne litt på slipset, for han kan ikke knytte slips, så det henger litt sånn. Og så sa han, «In Norway, we have 78% oil tax, and you should have that in Bolivia too», sa han. Og det har han helt rett I. Det klappet I da, eller? Ja, altså, bolivianerne ble jo helt vild. Og så var det andre som ikke syntes det var like bra, men jeg veldig enig. Det å ha nasjonal kontroll og demokratisk kontroll på naturressurser en forutsetning for at de skal komme alle til gode. Det sier egentlig seg selv, men det jo I veldig mange land, der man veldig rik på ressurser, at hverdagen likevel preges av korrupsjon, vanstyre, fattigdom og til og med væpnet konflikt. Og derfor jo de her fortrinnene vi har her hjemme, de veldig overførbare til utviklingspolitikken. For det første på naturressurser, vi kommer til å dreie enda mer av vårt fokus over på rettferdig fordeling, på skatt, på sikkerhet. Personlig jeg veldig tilhenger av enda mer arbeid på teknologi. Jeg har også vært I Brasil og sett på de satellittprosjektene. De 2 satellittene heter Amazonas 1 og Amazonas 2. Det synes jeg utrolig kult, og de følger avskoging I samtid. Og det andre kvinner. Debatten går høyt om investering I utviklingsland om dagen, og statens pensjonsfond til utland, og skal vi ha en andel som går til utviklingsland, og så videre. Jeg vil for det, men da må vi være helt tydelige på at vi skal helt konkret sørge for at kvinners eierskap øker, også I andre land. Det noe av det viktigste man kan gjøre for god utvikling I andre land. Ok, da tror jeg du har fått hit noen refleksjoner. Får jeg komme med et kort spark til slutt? Ja, jo, vær så god. Ja, hvis man vil ha korrektiver til norsk utviklingspolitikk, Peter N. Myhre, så mener du at man ikke bør kutte I informasjonsstøtta. Så var det sagt. Ja. Men da det Peter Myhre som har fått flest spark her, så da får du slippe til først. Synes du det riktig, når man ser på tallenes tale bak I rapporten her, så viser det seg at en veldig stor del av norsk bistand går nettopp til naturressursforvaltning til Brasilien, som den største bistandsmottageren. Synes du det en riktig måte å bruke bistand på? Jeg synes det veldig viktig og riktig å ta vare på tropisk regnskog. Den tropiske regnskogen en biotop som helt avgjørende for utviklingen av jordens klima og miljø. Når det sagt, så tror jeg vi skal gjøre denne jobben på en grundig og bærekraftig måte. Jeg tror det ligger mange skjær I sjø når det gjelder regnskogstrategien. Vi har lite evalueringsverktøy for å se I hvilken grad tiltakene faktisk bidrar til å trekke tingene I riktig retning. Dessuten så har vi altså å gjøre med noen av verdens aller mest korrupte land. Og at korrupsjonen I seg selv kan være en alvorlig bremsekloss for bruken av pengene. Nå altså Brasil plutselig blitt det landet som mottar mest, den største andelen av UL-budsjettet I Norge. Jeg tror det vil være riktig nå å legge forholden til rette for at pengene blir brukt på en mest mulig effektiv måte før vi fortsetter å pøse på med milliarder. Sørøysen, du enig I det? Det er ingen tvil om at det viktig med skogsatsing og viktig med klimasatsing, og der har Norge vært et foregangsland lenge.
Men jeg tror ikke vi skal miste av syne de mer klassiske områdene heller, altså særlig utdanning og helse, som jo de to områdene, de to eneste områdene faktisk, som har opplevd redusert andel av bistandsbudsjettene de siste årene. Og det har jo noen konsekvenser i mange land, fordi det betyr også at de landene vi opererer i prioriterer det ned, fordi at norske myndigheter ikke prioriterer det høyt nok. Regjeringen tok jo også ut utdanning på lista over prioriterte bistandsområder, som selvfølgelig også har hatt noen konsekvenser. Men jeg tror det veldig viktig at når vi skal bruke såpass mye penger som vi tross alt gjør og skal gjøre på klima- og skogtiltak, så må vi sørge for å ha riktige kontrollmekanismer på plass, så vi sørger for at pengene brukes på en god måte. Greenpeace i Indonesia, som jo et av de landene der Norge opererer og skal operere mer, jo veldig bekymret for særlig to ting, eller egentlig tre ting. At Norge ikke tydelig nok og konkret nok i sine krav mot indonesiske myndigheter når det gjelder skogsatsing. Det andre at det så mye korrupsjon at de redde for at mye av satsingen vil forsvinne. Og det tredje at de kontrollmekanismene som skal sørge for at de beløpene vi bruker går til det skal gå til, ikke på plass. Og det betyr jo ikke at vi ikke skal bruke penger der, tvert imot, men det betyr at vi må ha en stor årvåkenhet på hvordan pengene forvaltes og benyttes når vi i mange land som har en helt annen struktur ofte, og ikke den kapasiteten som vi gjerne i Norge snakker om at vi har på en del av de områdene her. Og det jo en generell utfordring. Det jo flere som har sagt med litt glimt i øyet, at den største utfordringen med et bistandsbudsjett som runder 30 milliarder kroner, snart ikke kapasiteten i mottakerlandet, men i norsk UD til å håndtere og forvalte pengene og kontrollere godt nok. Det sikkert mange som kan tenke den tanken. Valm, vær så god. Ja, altså jeg enig med Ine at frihetens pris evig årvåkenhet, som Jefferson sa, men jeg synes ikke det et argument for å bruke mindre penger. Nå svarer Myhre først. Jeg hører tegn til debatten her, og jeg gjorde det i Stortinget på fredag, at spesielt FRP, men også Høyre, problematiserer det at vi bruker store summer på det som har blitt mellominntektsland og mektige stater. Og den fremste eksponenten for den måten å tenke på han der, nå glemmer jeg hva han heter, han svensken med de dorullene som holder de fantastiske foredragene. Rosling, ja. Han fantastisk, men han tar helt feil på det her. Han tar fullstendig feil. Og det fordi to tredjedeler av verdens fattigste bor i mellominntektsland. Så hvis du skal ha en politisk tilnærming der du sier at jo, men nå går veldig mye av bistandsmidlene våre til land som burde klart seg selv, så du helt blind for fordelingsdimensjonen som så utrolig viktig. Og der vi i Norge har veldig mye å bidra med, ikke bare med penger, men med politisk erfaring og kompetanse, står den unge mannen og sier da. Men likevel, det er jo sånn. Så jeg mener at noe av det FRP og Høyre gjør nå, det å finne fine måter å si at vi har tenkt å kutte veldig mye penger i bistandsbudsjettene. Og det har de jo. Både Høyre og FRP vil gå bort fra 1%-målet, og det innebærer så klart kutt. Og det ser vi jo i Høyre og FRP's alternative statsbudsjetter, men de bør ikke komme og si at det bare har med ønske om å gjøre norsk bistand bedre. For jeg tror ikke bare solidaritet funker, jeg tror størrelsen teller. Størrelsen teller på norsk bistand. Så vi kan ikke trekke slutninger fra at det viktig å bruke pengene riktig, bekjempe korrupsjon, ha gode kontrollmekanismer. Jeg finner ikke veien derfra til at vi bør bruke mye mindre penger. Det gjør de borgerlige, og det betyr at valget neste år et viktig linjevalg også i bistandspolitikken. Jeg skulle avslutte med en liten sånn politisk appell fra dere, men vi holder oss litt til resultatrapporten. Ja, unnskyld. Ja. Da, Myhre, vær så god, og Erik Søreide etterpå. Ja, det jo ikke noe problem å bruke mange penger. Men jeg føler meg veldig trygg på et bistandsbudsjett som altså ligger, FRP's forslag til bistandsbudsjett ligger altså høyere enn det som målet for EU-landene. Og så vil jeg altså trekke frem, når Snorre Serigstad Valen nevner mellominntektslandene. Det jo mellominntektslandene Norge stenger ute når det gjelder handel. Vi har altså åpnet for tollfri handel fra MUL-landene, mens vi har skyhøye tollbarrierer og kvotesystemer og gammeldags proteksjonisme overfor mellominntektslandene. Fremskrittspartiet har jo frihandel som det viktigste tiltaket når det gjelder å få produksjon og eksport og god økonomi i U-landene. Da det viktig å samhandle, da det viktig å bruke WTO. Nesten alle U-landene i Afrika og Asia medlemmer av WTO. Å bruke WTO til å få en organisert, god verdenshandel som også inkluderer de fattige landene, og ikke bare OECD-landene slik som det nå. Og så lenge man ser bort fra det, så kommer man ingen vei. Det nytter ikke å si at ja, men 80% av innbyggerne i Tanzania bønder.
Ja, det jo det som er problemet. I Norge var 90% av innbyggerne som var bønder for 200 år siden, og da var det hungersnød i Norge. I dag så det 3% som i Norge som jobber i primærnæringene, og vi har et eksportproblem. Altså, vi må få en effektivisering av alt som heter produksjon i U-landene, og deretter la dem få eksportere og samhandle med den vestlige verden, som det i hovedsak dreier seg om, slik at vi kan trekke dem opp fra fattigdomssumpen. Emma Kristiansen, da får du slippe til. Jeg har sett at du har bedt om ordet. Vær så god. Og det så fascinerende å høre Fremskrittspartiet snakke om landbruk, for det det partiet på Stortinget som ikke vil bruke kroner på norsk landbruk, men det en egen debatt. I forhold til det som Peter N. Myhre tar opp i med handel, og det en sånn evigvarende diskusjon, hvor egentlig alle forhandler, men FLP sine løsninger jo konsekvent bare handel. I programforslaget til valget nå, Peter, så det jo handel som frihandel, og at man skal stille krav når man skal gi bistand om at man åpner for frihandel, og det synes jeg litt lettvinte løsninger. Men tilbake til dagens tema, som en naturressursforvaltning, klima- og skogsatsinger. Det ikke noe tvil om at det omstritt når vi ut og diskuterer bistandspolitikk, at mange mener at vi bruker for mye penger på det, og at det også feil at det går over bistandsbudsjettet. Det en debatt som går. Jeg mener det viktig at vi bruker penger på klima og på skogsatsinger, for jeg mener det handler om å tenke langsiktig, og det handler om å tenke framtidig. Så det som Eriksen Søreide sier, at vi må også satse på andre ting, som helse og utdanning, og at det lov av flere tanker i hodet samtidig. Men jeg tror at det viktig at Norge også tør å ta en debatt om hvilke veivalg har vi lyst til å ta, hvilken aktør har vi lyst til å være innenfor bistandspolitikken og utviklingspolitikken. Skal vi gå foran på enkelte områder, eller skal vi jobbe med absolutt alt? Og den debatten en debatt jeg hilser velkommen og gjerne inviterer folk til å delta i. Og nå det jo snart valg, og det mange som diskuterer og skal landsmøte til våren, og diskuterer retningsvalg innenfor utviklingspolitikken. Så bare en ting til slutt. På veldig mange debatter vi har vært i, så driver alle å snakke om nå skal vi ha mer næringsrettet bistand, og nå må privat sektor mer på banen, som på en måte blitt den nye motegreieren. Jeg for at privat sektor skal med, men det avgjørende at privat sektor med, men jeg også litt nervøs for konsekvensene i andre enden, hvis man, på en måte vi må ha kontroll, jeg opptatt av, i forhold til for eksempel investering av utviklingsland, at det ikke går på lokalbefolkningen, at det ikke går løs på deres rettigheter og ja, urfolk alt mulig, at det viktig at vi stiller sterke krav for investeringer i utviklingsland. Eriksen, så er det. Ja, det er selvfølgelig fristende å repetere budsjettdebatten vår fra fredag. Den var ganske interessant, men den kan dere se på nettet eller lese referatet hvis dere er veldig interessert. Men la meg bare si en ting om bistandsbudsjettet eller utviklingsbudsjettet. I fjor så presenterte regjeringen et budsjett som Erik Solheim kalte en historisk satsing, og noe han var veldig stolt av. I år ligger Høyre 900 millioner over det budsjettet, så jeg tror det skal gå bra. For å knytte litt an til noe rapporten sier om investering, som jeg synes veldig interessant, for den sier også at dette kan generere private investeringer i mange land. Viktig. Men det også viktig at Norge da følger opp de investeringene ved også å åpne for mer handel. Handel jo, som Heikki Holmås også var inne på, en av flere komponenter i utviklingspolitikken. Altså, det jo ikke bare bistand vi snakker om her, det ikke bare olje for utvikling eller skatt for utvikling, men mange ulike komponenter. Og det synes jeg interessant, apropos Birdsall som var her. Vi besøkte Center for Global Development da vi var i USA nå sist. Og det som var fascinerende, synes jeg, var den indeksen de har, Commitment to Global Development. Og der ligger jo Norge sammen med Sverige og Danmark veldig høyt på bistandsandel. Og det veldig bra, det det stor enighet om at der skal vi ligge høyt. Men så skiller Norge seg klart negativt ut på handel. Vi ligger på siste plass av 22 land når det gjelder handel. Og vi har, og ikke sant, det det som blir litt av paradoks i den norske debatten, fordi at på den ene siden, i sommer, så lanserte Utenriksdepartementet ved Heikki Holmås en ny strategi for landbruksutvikling i Afrika, der man også skulle snakke om storskala landbruk, så man kunne selge varene sine, ikke bare småskala. Men hva skjer den dagen afrikanske bønder for eksempel produserer nok til å kunne tjene penger på det? Da setter vi kvoter og tak, og da sier vi stopp. Så det altså, regjeringen har jo snakket mye om samstemthet i utviklingspolitikken, og det et nøkkelord. Vi kan ikke på den ene siden bare være de største giverne av bistand. Vi må også følge etter med resten av politikken vår og bidra til at vi får mer handel, bidra til at vi får mer fokus på utvikling, på helse, og ikke minst også klima og miljø, som det stor enighet om at vi skal fokusere mye på.
La meg ta fatt i en ting du sa, Petter Myhre. Dette at du siterte Indira Gandhi på det, at det et kunstig skille mellom økonomisk vekst og miljø. I denne rapporten det jo en rekke eksempler på energiutbygging. Og her blir jo det ene en forutsetning for det andre. For å klare økonomisk vekst, handel, business, privat aktivitet, så må man jo også ha elektrisitet. Det ikke sånn at det ene henger sammen med det andre? Jo, det jo det. Og jeg hadde et kort møte med Yara på torsdag forrige uke. Og spurte dem, hva det som problemet når det gjelder den økonomiske utviklingen? Og så sa de der, for det første så vil jeg peke på tre ting. Det infrastruktur, og så det infrastruktur og infrastruktur. For øvrig, sa han, så fravær av frihandel en avgjørende hindring for økonomisk utvikling. Ikke bare mellom U-landene og den vestlige verden, men også mellom, skal vi si, afro-afro-handel. Og så nevnte han også korrupsjon som en alvorlig hindring. Når vi snakker om for eksempel energi, som du peker på spesielt, forutsetningen for en kraftig vekst i fornybar energi i U-land, det at man har good governance, og at man har en eiendomsregister, ikke minst. Eva, Kristian og jeg, vi var i Nepal i fjor, opplevde at uutbygde vannkraftressurser i Nepal tilsvarer cirka halvparten av USAs atomkraftproduksjon. Men nesten ingenting hadde bygget ut. De importerer i dag strøm fra India. Og så spør vi, hvorfor det slik? Jo, det fordi at det alt for mye korrupsjon i Nepal, og det finnes ikke noe eiendomsregister. Bygger du et kraftverk, så kommer det en eller annen liten her, en sånn maoist-greie eller noe sånt nå, og sier at dette eier vi. Derfor så får de ingen til å investere, og så står det stille. Så her det altså mange ting som må tas tak i med en gang. Korrupsjonsbekjempelse tror jeg det aller, aller viktigste å starte med. Ja, Snorre Valen, vi nærmer oss vel det som vår gjest senere i dag ble berømt for å si, Gro Harlem Brundtland, at alt henger sammen med alt. Ja, og jeg tror du vil se en stadig tettere kobling mellom utviklingspolitikken og klimapolitikken, både på det vi snakker om nå, at energibehovet, tilgangen til elektrisitet, en av de viktigste forutsetningene for å komme seg videre, men også på klimatilpassningssiden. Altså en stadig større del av overgangsbistand, tror jeg, vil gå til hjelp etter naturkatastrofer forårsaket av menneskeskapte klimaendringer. Stadig større andel av flyktningestrømmen i verden kommer som følge av klimaendringer. Det jeg helt enig i. Og så det i tillegg en sikkerhetspolitisk dimensjon også når det gjelder naturressurser. For et endret klima vil føre til en mangel på tilgang til helt sentrale ressurser i et samfunn, og det kan føre til større uro mange steder i verden enn det du ser i dag. Så det jeg fullstendig enig i, og derfor jo også en av hovedprioriteringene til regjeringen å styrke innsatsen på fornybar energi. Veldig mange land i dag har veldig lite installert kapasitet av strøm, og mye av det produseres med dieselaggregater og så videre. Det det billig å kjøpe, men forferdelig dyr i drift. Hvis vi kan være med å ta løftet med å investere i fornybar energi, så koster det en del penger, men det evighetsmaskiner, og det mye billigere å drive. Til slutt, nok et spark til Petter enn Myhre. Hvis du vil gjøre noe med korrupsjonen i Nepal, så ikke den beste starten å kutte 145 millioner kroner i bistand til Asia-prosjekter. Sara Edvardsson. Ja. Jeg vil bare komme tilbake til et konkret eksempel som flere har nevnt her tidligere også, nemlig Ghana, som et godt eksempel på hvordan Gros ord om at alt henger sammen med alt er høyst reelt. Da vi var der på besøk, så opplevde vi jo en veldig ambisiøs regjering. Og særlig på det området som gjaldt å bygge ut elektrisitetsnettet. Ghana hadde jo bygd ut rundt 75% av elektrisitetsnettet, og var på full fart til å bygge ut nærmere 80%. De tok liksom ganske store jaffs i slengen. Det var ikke sånn 10-årsplaner om å øke litt, men det var ganske store jaffs. Og hvorfor altså det klart, vi kan se på det interessante i forhold til at det gjør at du har lys som du kan lese lekser under, og du får strøm til å lage mat i stedet for å brenne ved, og så videre. Men det henger jo sammen med en del andre ting også, og det var jo at da Ghana oppdaget det store jubileefeltet i 2007, så søkte man bistand hos for eksempel Norge og Olje for utvikling for å få på plass det rammeverket som vi snakket om litt tidligere, både det lovmessige rammeverket, et oljefond, og så videre. Og ikke bare det,
Men man var jo veldig opptatt av at dette her var noe som også skulle komme befolkningen til gode. Og en av årsakene til at det var en så viktig faktor er litt av det som Birdsall var inne på, nemlig at du har en befolkning som hadde et demokratisk styresett å forholde seg til. Altså det var valget i Ghana i 2009, var det 2008 eller 2009, hvor mitt parti da, mitt søsterparti, tapte med knappest mulig margin, altså 0,5% oppslutning. Men det var ikke noe problem, altså da gikk de av, overlot makten. Og så har de hatt den andre veien også. Og det er jo litt av poenget, altså de ser at de er en regjering som vil bli ansvarliggjort for dårlige politiske valg, dersom de for eksempel velger å ikke fordele naturressursene jevnt, altså eller inntektene fra naturressursene, eller velger å la være å bygge ut strømnett og heller investere i helt andre ting som folk ikke ser noe behov for. Så det er helt riktig at alt henger sammen med alt, og jeg synes også at det man ser fra et land som Ghana, det kan tjene som et veldig godt eksempel for andre land i Afrika, for Afrika er kanskje det mest spennende kontinentet som finnes akkurat nå, men også for andre land andre steder i verden, fordi man ser at det å ha demokrati, det å ha valg, det bidrar også positivt til utviklingen av landet på andre sektorer. Eva Kristin Hansen, henger alt sammen med alt? Ja, jeg kan ikke si noe annet. Det er veldig rart. Det gjør jo det. Og nå synes jeg at faktisk debatten begynner å bli... For det er jo artig, vi synes jo også artig å drive og sparke hverandre, men det er jo liksom viktig å diskutere innholdet i det vi holder på med. Det som er bra med denne rapporten her, synes jeg, er at den kommer en del eksempler på hva som faktisk virker. Og jeg har lyst til å stresse litt det som handler om ren energi, som også Valen var inne på i stad, og fornybar energi. For vi har en utfordring internasjonalt med at CO2-utslippene øker, både i Norge og i andre land, og så får vi et dilemma i forhold til land som ikke for eksempel har utvunnet oljen sin, ikke utvunnet gassen sin. Skal vi si til dem at de ikke bør gjøre det, for grunn av at CO2-utslippene øker? Vi har en sånn her dilemmadiskusjon som vi kvier oss litt for å ta internasjonalt, fordi at alt henger sammen med alt. Og vi har jo hatt en klimakonferanse nå, og det viser jo hvor krevende diskusjoner det her faktisk er. Jeg er jo for at utviklingsland og alle land skal få lov til å forvalte sine egne naturressurser, men det er krevende internasjonalt i forhold til CO2-utslipp. Derfor er det så viktig at vi også satser på fornybar energi, og det blir veldig viktig i årene fremover hvis vi skal få til en bærekraftig utvikling, som Gro Harlem Brundtland var den som virkelig satt på dagsordenen. Og der har vi en krevende diskusjon som vi synes er vanskelig. Så er det i forhold til klimasatsingen fra Norges side. Jeg synes at det er viktig, men det må ikke bli en unnskyldning for ting vi også skal gjøre nasjonalt. Det mener jeg bare, må bare få sagt det, for at det er ofte blir en sånn her unnskyldning at vi driver med skogsatsing andre steder i verden, så unnskylder det litt grann for det vi selv holder på med. Til slutt, et område som jeg mener er viktig, og som egentlig regjeringen også har løftet opp, er satsingen på landbruk. Og klimarobust landbruk, det tror jeg blir viktigere i årene fremover, og det er også viktig at Norge bidrar aktivt. Nå er dette Norads sjette resultatrapport, og før dere får lov å komme med en liten politisk liten touch inn i 2013, synes dere Norad er i rute med resultatrapportering? Meg først? Ja, hvis du føler deg kallet. Ja. Eller kanskje Peter Myhre føler seg mer kallet. Dere tilhører jo de som har kritisert oss mye for at bistand har vært drevet av den gode vilje og de gode intensjoner, mindre av resultater. Ser du en endring i resultatrapporteringen? Ja, jeg ser en endring. Men, og jeg var jo litt inne på dette innledningsvis også. Jeg tror at om vi nå krangler om det skal være 23 eller om det skal være 30 milliarder kroner som skal brukes over UL-budsjettet per år, så er det mye viktigere å se på hva går pengene faktisk til. Nå er jo altså uhjelpstiltak og resultatene av dem er vanskelig å måle. Så man må på en måte ha man kan selvfølgelig måle økonomisk vekst i mottakerland, og man kan måle hvor mange analfabeter er det blitt og så videre. Hvor mange er det som ikke er det lenger? Jeg håper at det ikke har blitt, altså, ja, det går andre veien. Det er nok litt opp og ned i enkelte land, det. Men vi får nå håpe at det går i riktig retning. Alt i alt så vil jeg altså si at vektleggingen av temaer, ikke minst det at vi har fått en debatt om det, er et langt skritt i riktig retning. Men jeg tror at de tiltakene som nesten ikke berøres,
Altså tiltak som går med internasjonal handel, utvikling av markedsøkonomi, utvikling av eiendomsrett, eiendomsregistre, utbygging av infrastruktur blir tonet for langt ned. Og jeg tror også at korrupsjonsbekjempelse er tillagt for lite vekt. Serigstad Valen var inne på dette med at hvis det er et korrupt land, så må man jo sørge for at de får enda mer penger. Jeg tror det er feil. Jeg tror det er stikk motsatt. Man må gjøre av og til så må man filleriste noen presidenter som er for korrupte, og så får man ta fra dem pengene. Da blir de ofte borte av seg selv. Men jeg tror det viktig i hvert fall at vi ikke sier at norsk uhjelp er en sånn garantert pengestrøm som fortsetter uansett hvordan de oppfører seg. Vi må stille større krav til dem og også ha en exit-strategi i de tilfellene der land utvikler seg når det gjelder korrupsjon og dårlig styresett i for stor grad. Eriksen Søren. Jeg tror Nora er på rett vei med rapporteringen, også fordi at dere har gjort et grep som jeg synes har vært bra de siste årene, nemlig å konsentrere dere om områder, fordi da får man en mye bedre bilde av et helt område Norge jobber med. Men jeg vil også rette en liten advarende pekefinger i forhold til det med måling av resultater, både i utviklingspolitikken, men for så vidt også ellers, men det er kanskje spesielt aktuelt nå. Det vi har sett over de siste par, tre, fire årene er jo at veldig mange land i verden har gått bort fra for eksempel kjernebidrag til organisasjonene og rett over på prosjektstøtte. Fordi at i finanskrisetider så kutter de budsjettene sine. Britene er jo et eksempel på det motsatte, hvor den konservative regjeringen har vært veldig opptatt av å øke bistanden i et budsjett hvor de kutter omtrent alt mulig annet. Men jevnt over så kutter de fleste kjernestøtten. Og det betyr også at de er opptatt av å finne prosjekter og områder hvor de kan se relativt raske gevinster, og de kan telle antall vaksiner, de kan telle antall barn som har blitt sendt på skole. Og det er vel og bra, men samtidig så må man ikke glemme det langsiktige utviklingsarbeidet, enten det er på utdanning, det er på klima og energi, det er på andre områder. Og det er en konkret utfordring i forhold til tusenårsmålene og diskusjonen om post-2015-agendaen. Fordi det er enkelte, særlig av FNs organisasjoner som UNICEF, som har vært veldig tydelige på det, at det holder ikke lenger å måle og telle antall barn som sendes på skole. Vi må vite hva de lærer på skolen. Vi må vite om det finnes et utdanningstilbud etter de har fått grunnutdanning. Ellers så får du en del hvite elefanter, som både rapporten og Villa nevnte, der det står tomme skolebygninger som hverken har lærere eller elever. Og da har vi ikke nådd noe sted. Altså, da kan vi si at vi kan krysse av på tusenårsmålene, men vi har strengt tatt ikke oppnådd en utviklingseffekt. Og derfor så er det i resultatrapporteringens tidsalder også viktig å huske på de langsiktige effektene som du ikke kan måle fra år til år, og som ikke kan telles i antall vaksiner, for eksempel, eller antall barn på skole. Ja. Kort, Eva Kristin Hansen, også Snorvalen. Jeg er så enig med komiteens leder som han var akkurat nå, for det her er så utrolig viktig, det som Ine tok opp nå. For der møter vi også politisk ofte at man er så forventningsfullt til resultatet, og så nesten at man ikke klarer å tenke langsiktig, og det er veldig alvorlig for utviklingspolitikken generelt, i tillegg til at vi skal selvfølgelig stresse resultatet. Jeg mener at Norad sine rapporter er veldig gode, de gir et godt bilde på hva på en måte pengene brukes på, i tillegg til at man for eksempel, vi er jo alltid som på veldig makronivå, liksom vi flytter milliarder og millioner, det holder vi på med, men og da er det så deilig å kunne gå ned i en rapport og se hva er det faktisk vi oppnår av resultatet, sånn at rapportering er viktig, men vi må bare understreke og stresse det som Ine tok opp, at vi må også klare å holde blikket opp og se fremover, for eksempel mål demokratiutvikling. Liksom, hvordan skal du rapportere det da? Liksom, jeg har blitt litt mer demokratisk. Det er ikke så enkelt. Så at vi må være litt sånn edruelige i forhold til det resultat- og rapporteringsstresset som vi opplever i den utviklingspolitiske debatten. Valen? Ja, så jeg er opptatt av å... Nå høres jeg nesten ut som høyre til høyre for Ine. Nå skal jeg være forsiktig. Men altså, jeg er opptatt av at vi skal kunne måle resultater og vite hva vi holder på med. Og derfor så driver vi også og omdisponerer midler til FN for eksempel i statsbudsjettet. Vi kutter for eksempel UNDP og bruker på andre organisasjoner i FN-systemet, og det synes jeg er riktig også som politisk signal. Forskjellen er at det er snakk om 50-60 millioner kroner, ikke 7 milliarder. Sant? Jeg reagerer litt når Myhre får det til å høres ut som forskjellen på 23 og 30 milliarder er småpeng. For det er ikke det. Det er 7 veldig konkrete milliarder som går til veldig konkrete ting. Og jeg reagerer litt med en fremstilling av at liksom, det her er penger som går rett i lomma på en eller annen korrupt diktator, og hvis vi bare kjenner litt på den, så går det bra. Jeg er helt enig i at ikke alt lar seg måle. På Fosen pleier å si at grisen blir litt feitere om du måler den oftere.
Og det er helt riktig. Nei, det er riktig. Men nettopp derfor er jeg for en inngang til utviklingspolitikken som ikke bare dreier seg om akutt bistand for eksempel, som ikke bare dreier seg om de helt grunnleggende forutsetningene for utvikling, men som også har den overordnede politiske dimensjonen. En av de tingene jeg mener utviklingsministeren har lyktes mest med, å politisere utviklingsdebatten. Og da står jeg gjerne stolt opp og heiser det røde flagget og sier at det å flytte kapital, det er makt, det er viktig. Det å sørge for at kvinner eier mer, det er viktig. Det å sørge for fordeling internt i land. Nå er du langt inne i neste spørsmål. Det er viktig. Fordi... Ja, kan jeg bare kort fullføre det? Ja. For det går det også an å måle, for eksempel med Gini-koeffisienten. Sant? Og når vi i Norge er det landet med størst sosial mobilitet i verden, og lavest forskjell mellom fattig og rik i verden, så er det helt åpenbart at vi kan ha en inngang til utviklingspolitikken med troverdighet som veldig mange andre land ikke har, også mellom inntektsland. Mm. Vi inne i lunsjtida vår, så vi må avslutte raskt nå, sånn at vi får tid til å spise. Et kort spørsmål til dere alle sammen. Om noen få dager vi inne i 2013, valgåret. Og med en setning, blir bistand et viktig tema i valgkampen? Jeg skulle ønske det ble et viktig tema, men jeg redd at det andre ting som kommer til å dominere den politiske agendaen. Men jeg skulle ønske det, fordi at dette her en av de aller største budsjettpostene Norge har, særlig altså utviklingsbudsjettet, som det forbløffende lite politisk diskusjon om. Så jeg skulle ønske det ble mer, men jeg har vel begrenset forhåpninger til hva pressen vil være interessert i når det begynner å stunde mot september 2013, dessverre. Men det jo nå en gryende diskusjon i mange av partiene, om utviklingspolitikken. Det mange partier som har lagt fram både programforslag, og det mange som har lagt fram utviklingspolitiske dokumenter. Og det jo i det minste en god basis for en diskusjon. Valen, blir det en viktig del av valgkampen? Vi skal sørge for at det blir en viktig del av valgkampen, for valget står mellom at vi skal fortsette å være et land som er stolt av at vi bruker 1% av BNI, eller et land som kutter i Asia, Midtøsten, alt av menneskerettighetsarbeid i Latinamerika, fred, forsoning, sivilsamfunn og demokrati, Balkan, FN-organisasjon for palestinske flyktninger og så videre. Det her snakkes alt for lett bort. Jeg opptatt av de konkrete konsekvensene av de borgerliges utviklingspolitikk også, okay, og der slipper de forbi lønnen. Eva Kristin Hansen, blir det et viktig tema? Jeg tror for en del av oss i en del fora så vil det nok være en bistandspolitisk debatt, for det jo en del sånne som oss. Og for mange jo det her et viktig tema, men jeg tror ikke det kommer til å prege nyhetsbildet, men jeg tror nok det vil bli brukt som eksempler på retningsskiller mellom de ulike partiene, hvem som ønsker å satse på skattekuttet, dem som mest fra før, eller om man ønsker å bruke penger på bistand, at det vil bli brukt en eksemplifiseringsdiskusjon, men den der inngående bistandsdebatten vil nok foregå i litt mindre arena, og kanskje ikke prege nyhetsoverskriftene, men vi kan jo bidra og lære til å sørge for at det blir satt med på dagsorden, for det jo alle sitt ansvar, og det jo viktig, og som det blir sagt, vi bruker jo enormt mye penger på det, og da bør også velgerne være opptatt av det. Peter Emilie, du får ordet til slutt. Jeg tror at utvikling og bistand kan bli et viktig tema i valgkampen, men det kommer litt an på hva slags utviklings- og bistandspolitisk debatt vi da får. Hvis vi får en sånn slagordpreget, slå hverandre i huet, spark til den og den, så tror jeg journalisten helt uinteresserte, og vi får ikke budskapet ut. Og det ser vi jo allerede tilløp til nå. Altså i utenriksmagasinet i NRK for eksempel, som burde ha vært en veldig viktig arena for denne typen debatter, der det ingen politikere, der det journalister som sitter og intervjuer hverandre. Jeg tror at hvis vi får en seriøs, saksrettet diskusjon først i Stortinget og deretter ut gjennom mediene, så vil dette kunne spille en viktigere rolle i valgkampen i 2013 enn det vi ser den gjør i dag. Jeg ser at du står og tripper inn, Marie Eriksen. Du må bare få sagt det. Fordi jeg tror det ganske rimelig å si at de tingene som Snorre Valen sier at hele høyresiden står for, det står selvfølgelig ikke hele høyresiden for. Han får rett tilbake for smed. Men derfor anbefaler jeg at dere leser partienes alternative budsjettforslag. For det egentlig en ganske god kilde til informasjon om i hvert fall budsjettprioriteringene. Det synes jeg var en veldig god avslutningskommentar, så det var bra du fikk ordet til slutt. Da vil jeg takke dere veldig mye for deltagelsen. Dere får en varm hals. Det kan komme godt med nå når det blir tøffe tak fremover. Vær så god. Og til alle dere andre, nå skal vi ha lunsj. Den serveres ute i foajeen. Det nok til alle. Og vi ses her igjen 12:15.